Hei, folkens. Jeg skulle til å streame nå, siden det er lenge siden jeg streamet, og jeg kan kun streame i helgen, siden jeg til pappa da. Og så så jeg det her. Ikke send direkte akkurat nå. Og min forrige livestream som jeg hadde, der jeg bare satt og snakket med dere litt i 5 minutter, den ble blokkert for brudd på retningslinjene til folk, til YouTube. Og jeg bare, what the heck are you snakk? Hva i all verden er det YouTube snakker om? Jeg streamet i 5 minutter at jeg snakket med dere. Og det var brudd på retningslinjene. Jeg sa ikke et banner, jeg sa ikke en ting. Men YouTube bare hadde, vi blokkeret deg for å streame. Og jeg vet ikke hvor lenge jeg ikke kan streame. Så hvis noen vet hva det her er for noe, gjerne si ifra. Jeg har null peiling på hva det her er. Jeg har aldri hatt sånn her før, så jeg får dessverre ikke streamet på lenge. I'm sorry. Så hvis dere skal ha kontakt med meg, add meg på Snap. Jeg heter Victotia. Eller Instagram, victoriawk05, eller Victotia på Instagram også. Så gjerne skriv til meg der hvis dere vet problemet. Gjerne skriv i kommentarfeltet også. Men ja, jeg skjønner ikke en skjøyt av det her. Men gjerne si ifra hvis dere vet noe om det, ok? Tusen takk for forhånd.